Derfor kan vi trygt kalle Erik Brakstad den mest suksessrike treneren i Tippeligaen i år. Mannen som overtok hovedansvaret for Molde i fjor høst, har tidligere ført juniorlaget i klubben til NM-gull, og nå altså A-laget til tabelltoppen i vår fremste serie. Måla har rullet inn for Molde etter at 47 år gamle Erik Brakstad tok over som hovedtrener. Rolling Stones elsker en som før sesongen sa han ville bruke det beste fra fotballfilosofien til Drillo, Nils Arne Eggen og Alex Ferguson. Erik Brakstad en veldig bra trener, både som person og faglig, så det kjempegodt fornøyd med han, ja. Han veldig systematisk og... Han veldig flink til å få spillerne til å yte maksimalt ut på banen. Jeg føler at jeg kan være kamerat og sette ting på plass og bli hørt på. Dessuten så mener jeg også at jeg har faglig ballast. Jeg vet hva dette dreier seg om. Hva betyr fotball egentlig for deg? Det betyr veldig mye, i hvert fall i hverdagen. Jeg tenker veldig mye fotball, og alt jeg holder på med, det dreier seg om fotball. Han er liksom en veldig god kompis som kan prate med normalt, og jeg føler at han har gått bra inn i gruppa. Dette her er en balansegang. Du må ikke bli så god venn at du mister respekt. Så jeg føler det at jeg kan være kamerat med medspillerne samtidig, at når ting skal bli satt på plass, så hører jeg dem på. Han har en spesiell måte å motivere spillerne på, Erik Brakstad. Før hver kamp får spillerne et ord for dagen, gjerne hentet fra kinesisk religion. Det dreier seg om jeg kan lese et dikt til spillerne på en hjemmekamp. Når det er Bjørnson-festival, så passer det kanskje å lese et dikt om Bjørnson. Ellers så henter jeg litt sånne ord og uttrykk, og jeg har lest litt om taoismen, og henter litt fra den. Så det er sånne ting som jeg leker med meg selv, og jeg synes også at etter hvert da, så har jo også spillerne satt pris på, og kanskje blitt litt store forventninger akkurat til den biten. Taoisme, hva er det for noe? Ja, et bra spørsmål. Det har han faktisk lært meg. Kutt. Jeg har glemt det. Det er noe han Brakstad vet mye om. Hvor kunne det vært bedre? Hva er dine svakheter? Jeg føler jo at du må gå andre plasser for å få svar på det. Så. Kanskje litt for lange treninger. Og han røker en del sigarer som går ut over min helse. Nå har det blitt kanskje litt en sånn image da, at vi skal ta oss en sigar etter et positivt resultat. Så, men vi har ikke problemer med å slutte å røyke, så det er bare kos. Du røyker ikke sigarer etter tap altså? Jo da, det gjør vi også. Det finner alltid seg anledning til å ta oss en sigar.